dette scenarioet. Du har ikke lov å avstå fra alkohol. Du har ikke lov å avstå fra å spise gris. Du har ikke lov å velge hvilke klær du skal bruke. Dine eldre bekjente må gifte seg på nytt med klær og kultur de ikke lever etter. Dine søstre, døtre, enker blir giftet bort mot sin vilje til menn som har lik religion, som ikke har lik religion og kultur som de selv. Journalister får ikke adgang til byene hvor dette foregår. Journalister som kommer gjennom nåløyet blir forfulgt rundt i landet av myndighetsmenn, og må vise papir og pass på både dag og natt. Enker må ligge med menn uten sin vilje. Flere av dine bekjente er fraktet vekk for å indoktrineres inn i en annen religion og kultur. På disse indoktrineringsleirene blir mennesker torturert flere ganger daglig. Til og med barn. Du har ikke møtt dem eller hørt fra dem på flere år. Barn blir tatt bort fra foreldre og må leve uten familien sin i barnehjem, der de blir indoktrinert i kultur og religion som de ikke lever etter, og deres foreldre ikke lever etter. Foreldrene deres ser de kanskje ikke igjen. Er ikke dette undertrykkelse på lik linje med holocaust? Det er kun det at i 2020 så skjer dette den dag i dag i Kina. Uighur-muslimer opplever dette. Å være muslim er blitt tilskrevet en psykisk sykdom i Kina. Og muslimene er forfulgt. Hva kan Norge gjøre for å endre dette? Hva kan verden gjøre for å stoppe dette? Hva kan du gjøre for å hindre dette? Spre ord om undertrykkelsen til andre medmennesker i den byen i det landet du bor i. Send mail til utenriksministeren Ine Søreide om å ta klar avstand fra det Kina gjør mot muslimene. Og spør om å få dem sanksjonert. Skriv innlegg i aviser. Si fra om menneskerettighetsbrudd. Begynn innsamling av penger for muslimer og uighur-muslimer for å hjelpe dem økonomisk gjennom denne vanskelige situasjonen. Send mail til utenlandske organisasjoner og be de vise klar avstand fra det Kina gjør mot muslimer. Lag underskriftskampanjer for å sanksjonere Kina, slik at de stopper å utnytte muslimene. Dette og mye mer er noe vi kan gjøre, jeg kan gjøre, du kan gjøre. Tenk om du hadde vært i en slik situasjon i dag. Da hadde du satt pris på enhver som bryr seg. Bruk dine ressurser til å hjelpe dem. Dersom du er enig i at holocaust var et forsøk på å utrydde jøder, håper jeg du er enig i at dette ligner på en utryddelse av muslimer i Kina. Hjelp dem. De trenger din stemme. Din hjelp. I dag. Nå. I morgen. Så mye du kan. Ikke overse den urett som ikke rammer deg selv.